Velkommen til learn.tech, en læringsdugnad om teknologi og samfunn, med Silvia Seres og venner. Hei og velkommen til leksjon 3 i Learn Masterclass om beslutningspsykologi med Jan-Ole Hesselberg. Jan-Ole, dette leksjonen som dreier seg om en verktøyskasse, metoder, checklists, modeller som folk kan bruke for å sette i gang med bedre beslutninger, enten individuelt eller i grupper. Du har dine verktøyskasser for dette her, og jeg har veldig lyst til å blande inn to begreper i disse verktøyskassene, og det sorte svaner og anti-fragile. Jeg en stor fan av Nassim Nicholas Taleb, som har skrevet de to bøkene, og jeg tror, sånn som du liker Daniel Kahneman, liker jeg han Taleb. Så lest de bøkene også. Siste 5 minutter på det. Men det du sa til meg at det finnes et eget sett med verktøy som heter Delphi-verktøyskasse, som brukes da på gruppebeslutninger og prosesser. Mm. Det mer et tiltak og triks da, som man kan implementere, og så finns det noe tilsvarende i forhold til individuelle beslutninger. Var det riktig forstått? Det riktig forstått. De overlapper jo litt, men kan starte med denne Delphi-prosessen. I tidligere episoder her så har vi vært inne på alt det som kan gå galt i gruppeprosesser, at vi i for stor grad tilpasser oss andre, at vi antar at de vet det vi vet, at vi redde for hva de mener om våre vurderinger. Så når vi først setter oss ned i en gruppe, så roter det ganske mye til våre egne vurderinger. Vi blir farget av andres vurderinger. Derfor er det så avgjørende at altså, vi samles jo i grupper nettopp fordi vi ønsker å bruke kompetansen til de ulike personene i møtet. Og siden vi påvirker, så er det så viktig å få samlet inn den informasjonen før man begynner. Altså meningene til enkeltpersoner. Så en Delphi-prosess. Det er oppkalt etter oraklet i Delphi, er en flertrinnsprosess der man først starter med å samle inn uavhengige vurderinger fra alle som skal delta i en beslutningsprosess. De går inn til en møteleder som er uavhengig, som ikke er en del av selve beslutningen, og som da før et møte får oversikt over spredningen i vurderingene til personene. Kan vi bruke det eksempel igjen, da? La oss si at det er 5 advokater da, som skal vurdere om man skal gå til en sak eller ikke. Og så sender de inn sine vurderinger. De sier om de skal gå til sak, eller ta et forlik, og de gir også en vurdering av hva man tror man kan få ut av en rettssak hvis man går til den saken. Da vil denne møtelederen se at det her spriker det en del, og det kan brukes da både for å måle graden av enighet, men også da inn i en gruppeprosess hvor man kan, møtelederen kan trekke fram argumenter som ikke kommer fram i diskusjonen, som blir skjult. Og så kan man gjøre det i flere trinn, hvor man da diskuterer for å høre argumentene til andre, og så går tilbake igjen og stemmer på nytt, møtes igjen, og singler ut noen alternativer som utpeker seg. Det er egentlig en trakt hvor man veksler mellom å innhente uavhengige vurderinger, sortere ut handlingsalternativer, og da diskutere de, stemme på nytt, levere uavhengige vurderinger, og så møtes igjen i flere trinn, så man nærmer seg beslutningen etter hvert, og sikrer at man får inn alle perspektiver. Hent inn individuelle argumenter, objektive vurderinger på forhånd, kjøre en strukturert prosess for å sørge for at alle argumentene kommer frem, og så kjøre dette her kanskje gjennom et par runder. Sånn at man kan rekalibrere
virkelig det man lander opp med. Ja, og det viktige her at det et poeng at man bør bruke en møteleder som ikke har beslutningsmyndighet. Så det ikke det man ofte velger, så det jo gjerne lederen som møteleder. Men det bør være en person som har sitt primære fokus på beslutningsprosessen, ikke på selve beslutningen. Det veldig viktig, for jeg tror at for eksempel det vi opplever i styremøter da, at styrelederen leder møte, og når styrelederen åpner en sak med sine perspektiver, så blir det ganske krevende for resten av teamet. Det et veldig godt poeng, og jeg tenker jo at så i et styre så har man jo, det jo satt sammen fordi de personene har viktig kompetanse, med tanke på å ta sentrale beslutninger for bedriften. Men de jo ikke der i kraft av at de har kompetanse på altså lede en god beslutningsprosess i et møte. Jeg tror man tåler at man bør se på det som et eget fag. At det ikke sånn at det bare fordi du er egnet for å sitte i det styret, så er du også automatisk egnet for å styre prosessene som leder til beslutningene. Du godt egnet til å ta beslutningene, men ikke til å lede prosessene, nødvendigvis. Mm. Men du, kan ikke vi snakke bare i 2 minutter om komplementaritet i team? Vi liker å snakke om mangfold. Det sånn 17. mai, liksom alle for mangfold. Men det vi ikke så veldig gode til å bruke det. Vi ender opp med folk som ligner på oss selv, og det veldig tydelig på en måte hvem som beslutter. Og så det, noen ganger det sånn at den som beslutter har kanskje mer erfaring, og på en måte har andre grunner til å være førende, men vi ikke flinke nok til å høre avvikende perspektiver, særlig de vi ikke liker eller ikke vant til å prioritere. Og da bruker vi ikke mangfoldet godt nok, den komplementariteten som du snakket om nå. Det litt sånn i styreverv også, valgkomiteene velger litt for ofte litt for like personer, som alle gode på kontroll og finans, men kanskje ikke nødvendigvis på innovasjon eller politikk, eller, som faktisk vesentlige. Og så det sånn at styrelederen veldig finansiell, og da blir det veldig mye finansiell prat, for eksempel. Hvordan balanserer vi dette sånn at man klarer å bruke styrken i mangfold? Ja, jeg tenker jo det jo kjempeviktig det du sier, at hvis man bare lar det gå sin gang, så blir det veldig ofte sånn at det blir sånn klare tendenser og skjevheter i måten man diskuterer på. Og det å hente inn uavhengige vurderinger før man starter en diskusjon, det et av de grepene. Samtidig så det noe man bør gjøre i diskusjonen også, som sikrer at man får fram det mangfoldet som finnes i gruppen. I hvert fall hvis spørsmålet var da hvordan få fram mangfoldet i gruppen, ikke det å sette sammen en gruppe med mangfold, var det du tenkte på? Ja. Ja, så spørsmålet egentlig hvordan utnytter man mangfoldet i gruppene? For min største utfordring med mangfold, sånn som vi bruker det og snakker om det i Norge, og vi kanskje en av de beste landene i verden, tror jeg, på å inkludere. Men det liksom, vi gjør det for å være snille og greie, ikke fordi vi skjønner at dette her utrolig innovasjonsdrivende og utviklende, fordi det kommer forskjellige perspektiver, som til sammen kan gi oss et mye bedre syn på situasjonen og mulighetene. Mm. Ja, nei, jeg tror at man mangfold ofte tenker litt sånn ytre kjennetegn, og at hvis man har sjekket de boksene, så man ferdig med mangfoldet. Men mangfoldet handler jo egentlig om den, vi ønsker oss et kognitivt mangfold i beslutningsprosesser. Og få fram også de perspektivene som det kognitive mangfoldet bringer med seg. Og det krever at man faktisk sikrer at folk, en ting tør å ta ordet, og også får ordet underveis i beslutningen.
Og et av mange, ja. Nej, altså det jeg dras nå tilbake til noe som du har snakket om tidligere, og det disse her bias-greiene som vi har mange, mange av. For det jo ganske krevende, altså når noen kommer med perspektiver som strider mot dine perspektiver og ditt verdensbilde, så det veldig mye enklere å på en måte, nedprioritere dem. Ikke sant? Det utrolig krevende å ombestemme seg, og det utrolig krevende å utvide verdensbildet sitt, eller justere det stadig, og så videre. Så jeg tror det litt for mye sånn at sånn det, sånn gjør vi det, og det sånn vi kjører, for vi vet at det funker. Ikke sant? Og det kognitivt utrolig slitsomt å drive med kognitivt mangfold. Da. Absolutt, det det. Og hvis du tillegg sitter der, og du vet at du har mye å si for beslutningen, og du har litt dårlig tid, og det egentlig andre ting du tenker på, så det siste vi ønsker oss jo da å bruke kognitiv kapasitet på å vurdere perspektiver som vi ikke instinktivt liker. Så jeg kan sitere Daniel Kahneman igjen, og han sier at laziness is built deep into our nature. Det alt som krever kognitiv innsats utfordrende for oss. Derfor må man jo jobbe aktivt for å få det fram i de gruppeprosessene, og et grep som kanskje litt misforstått, som jeg også skriver om i boken min, det som heter djevelens advokat. Jeg tror mange tenker at man skal bruke det i gruppemøter ved å gi folk rollen som den personen som alltid tar det motsatte standpunktet av hva gruppen mener. Men egentlig det grepet handler mer om å leke Sokrates i møtet. At man skal stille gode spørsmål. At man skal høre på gruppeprosessen og tenke her det noen spørsmål som de kanskje ikke har tenkt på enda. Og formidle de spørsmålene videre. Har dere tenkt på X? Hva hvis Y ikke skulle skje? Dere forutsetter at Y må skje for at det skal gå den veien dere tenker. Hva hvis det ikke skjer? Stille de gode spørsmålene. Det gir spillerom for de som sitter og tenker annerledes i rommet også. Jeg elsker det bildet med å leke Sokrates. Det litt det jeg håper at vi blir gode på også i Learn etter hvert. Men det å, det ikke nødvendigvis ledende spørsmål, men det aktivt utforskende spørsmål som utvikler begge sider, kanskje. Veldig viktig. Det skal ikke være bare å ta en posisjon, som man ofte tenker djevelens advokat der. Ikke sant? Jeg mener det motsatte. Det skal være å stille de åpne spørsmålene som skaper refleksjon, som gjør at man tar perspektiver som man ikke har tatt allerede. Du, vi snakket nå om forbedrede, altså tiltak eller triks, verktøyskasse for gruppeprosesser og beslutninger. Det noe annet man skal tenke når man har individuelle beslutningsprosesser? Altså det handler jo om mye av det samme, ikke sant? At vi låser oss i noen mønster, og så trenger vi teknikker og metoder for å rive oss ut av det, og også søke avkreftende informasjon, og også få nye perspektiver. Og et veldig enkelt tips, som det har blitt forsket en del på, det når du nærmer deg en beslutning, at du skal stille deg selv spørsmål, eller anta at du kan ta feil, og forsøke å forklare for deg selv hvorfor du eventuelt tar feil. Så la oss si at nå har du landet på at jeg har lyst til å kjøpe det huset. Vi skal legge inn et bud på det huset. Da bør du stille deg selv spørsmålet, anta at du nå tar feil beslutning. Hvorfor det du eventuelt tar feil beslutning? Og faktisk bruke tid på å bare fokusere på det. Fordi sjansen stor på at du har drømt deg litt for mye bort i det huset, og ser alt for mye på de positive sidene av den beslutningen. Og igjen kjenne igjen hvilken bias som kan være kanskje skikkelig skadelig i den situasjonen. Og så kanskje tenke, ok, men aksepterer jeg det eller ikke?
Ikke sant? For man, som du sier, man får aldri kjøpt det perfekte huset for den perfekte prisen. Man gjør ikke det. Og jeg har et eksempel fra mitt eget liv der. Vi skulle stå I den situasjonen med min kone. Vi var på en visning. Og så, så sto vi på kjøkkenet I det huset og begynte å drømme oss bort. Det var stort og fint kjøkken med en svær kjøkkenøy med noen krakker rundt og så for oss at her skulle vi sitte da med et glass vin. Jeg kan kjenne meg igjen. Ja. Så vi for oss det glasset med vin og her skulle vi sitte og prate og gode dype samtaler. Og var egentlig ferdig med å bestemme oss for å legge ned et bud der. Men så forsøkte jeg å stille meg selv spørsmålet, hvordan ville den uken vi har vært igjennom nå sett ut hvis vi hadde bodd I dette huset, og ikke I vårt vanlige hus? Og den uken ville jo ha vært akkurat helt lik antageligvis. Ikke sant? Den ville ha vært full av å kjøre til og fra treninger og dårlig tid. Vi drakk jo ikke noe vin den uken, vi hadde jo ikke tid til det. Vi var jo knapt I huset, vi var jo på reise. Så den uken ville ha vært egentlig helt lik og det bidro I stor grad til å gjøre at vi ikke la en bud på det huset Det siste kognitiv bias som jeg har lyst til å spørre deg om før vi går til sorte svaner det hvorfor det sånn at vi bruker veldig mye lengre tid på å vurdere hvilken PC vi skal kjøpe og hvilken bil vi skal kjøpe enn hvilket hus vi skal kjøpe? Det jo et interessant spørsmål. Jeg tror noe handler jo om at ved kjøp av hus så har man jo ganske ofte tidspress på seg. Så da klokken begynner å gå når den budrunden starter. Så man sånn henvist til å ta det mer på følelser også. I tillegg så noe av det som gjør at vi sliter med å at vi bruker tid på beslutninger når vi ender opp med veldig sånn distinkt sammenlignbare parametre. Så på en PC så kan du jo på en måte begynne å sammenligne prosessorer med andre alternativer. Og du sitter plutselig med et mye mer konkret beslutning. Mens bolig vanskeligere å sammenligne på tvers av alternativene. Vil jeg tro. Så det så stort at det nesten vondt å tenke på. Så bare bli ferdig. Hopp I det. Ok, kjempefint. Du, jeg veldig stor fan av denne her Talib-duden på matematikk, men ikke på politikk. Men han snakker om sorte svaner, og han snakker om anti-fragile. Og en av de tingene som jeg følger han veldig med på at vi mennesker... Det visse typer strukturer og matematikk som vår logikk følger veldig bra. Vi følger sannsynlighetsregning og statistikk veldig dårlig. Vi skjønner ikke statistiske fordelinger som noe annet enn normal fordeling. Mm. Og sorte svaner dreier seg da om hendelser som superkritiske, men veldig lite sannsynlige. Og da det flere som har sagt at du må likevel forberede deg for dem, selv om det koster uforholdsmessig mye ressurser, sannsynlighetsmessig, fordi kostnadene ved disse sorte svaner I livet ditt uholdbare. Ikke sant? Hvordan påvirker dette beslutningspsykologi? Og anti-fragile dreier seg I stor grad om å kanskje diversifisere, bygge et slags fleksibilitet, smidighet i sine prosesser for å håndtere det ukjente, det som vi snakket om, ikke sant? Som gjør det veldig, veldig vanskelig å gjøre fullstendige analyser. Mm. Nei, jeg tror det er jo et kjempeviktig poeng, og jeg tror både vår psykologi og økonomiske modeller baserer seg gjerne på historikken, der ting ganske stabilt, og at vi I veldig liten grad forberedt på de svarte svanene, de endene av normalfordelingen, de lange halene, de ekstreme hendelsene, men som stadig vekk får stor betydning for livene våre. Det situasjonen verden står I nå med den krigen som plutselig har oppstått, jo på en måte noe av det, ikke sant? Man har pandemien. Ikke vært
Pandemien også et veldig godt eksempel på det. Ikke spesielt godt forberedt på de situasjonene. Jeg tenker at i beslutningene våre så er vi for dårlige til å tenke på at det kan skje. Det jo vanskelig å ta høyde for alle mulige svarte svaner, for selv om svarte svaner sjeldne innenfor sitt domene, så det jo ikke sjeldne totalt sett. Det ganske mange av dem. Så det at vi må tenke at det kan skje, det tror jeg viktig, men at det vanskelig å demme fullstendig opp for det selvfølgelig. Det ligger jo I sakens natur. Det en investor som litt fascinerende, som heter Ray Dalio, som har skrevet en sånn bok som heter Principles for Life and Work, og så har han skrevet noe om en sånn endrede verdensorden, økonomisk, men også politisk og teknologisk og så videre. Og en av de poengene hans helt mot slutten at måten han planlegger både sine investeringer og liv på, det å ta høyde for de hendelsene som kan være fullstendig ødeleggende. Og så tenk det utenkelige, tør å tenke det, lage en strategi for det, og når du har gjort det, så fokuserer du på alt det som gir deg vekst. Ikke sant? Mm. Så du må overleve for å kunne vokse, og først håndterer du det som kan drepe deg. Og jeg tror strategisk så burde vi tenke litt mer sånn også I bedrifter og I jobbene våre, for det en del ting som kommer til å være disruptive fremover. Mm. Ja, og det, jeg tenker, det jo noe av dette som faller inn under det begrepet objektiv ignoranse som vi nevnte tidligere. Ikke sant? Vi kan, det noen ting vi bare ikke kan vite. Men som Taleb også inne på, så kan vi jo vite at de tingene vi ikke kan vite, de kommer sannsynligvis til å få veldig stor betydning. Veldig spennende. Vi har da snakket om to verktøyskasser nå, Jan Ole. En om da gruppebeslutningsprosesser, en om individuelle beslutningsprosesser, og så har vi snakket litt grann om matematikken bak rar statistikk, som vi også må forholde oss til. Tusen takk så langt. Vi møtes for en superkort workshop om et lite øyeblikk. Du har nå lyttet til en podcast fra learn.tech, en læringsdugnad om teknologi og samfunn. Nå kan du også få et læringssertifikat for å lytte til denne podcasten på vårt online-universitet learn.university.